Takk, dirigenter, landsmøte, økt fattigdom, økte sosiale forskjeller og sosial uro, økt kriminalitet med hittil 6 skyteepisoder hittil i år, økt usikkerhet i nabolag og redusert livskvalitet samt mer usikkerhet på skolene, er nå dessverre realiteter i landets hovedstad som en direkte resultat av massiv innvandring konsentrert på noen få geografiske områder. Disse utfordringene er ikke unike for Oslo og Norge. Det har vi sett i forstedene til Paris i Frankrike, det har vi sett i Storbritannia, og vi har sett i vårt eget nabolag, Sverige. Dermed er den utviklingen som vi har i hovedstaden ikke en katastrofe eller en ulykke som har rammet helt tilfeldig og uforutsett. Det er en direkte resultat av villet politikk fra Arbeiderpartiet sin side. Det er en politikk som har gått på å overse alle advarsler som vi i Fremskrittspartiet har hatt. Vi har bedt om innvandringsstopp. Vi har vært klare og tydelige på at Oslo skal ikke ta imot flere enn det vi kan absorbere, fordi det vil føre til nød og elendighet, slik det har gjort i alle andre land som har hatt massiv innvandring konsentrert på noen få geografiske områder. Det er underlig å se byrådsleder i Oslo, Raymond Johansen, på TV be om mer politi. Mer politi er veldig bra, og Fremskrittspartiet har bidratt til rekordmange nye politistillinger. Men det løser ikke disse utfordringene alene. Ei heller områdesatsinger og fritidsklubber. Noen ganger så er det helt utrolig å følge med på debatten, for man har liksom ikke kommet seg videre. Fra 80-tallet, det fargerike fellesskap der man holder hverandre i hendene og alle er venner og fritidsklubber bidrar til fantastiske ting, det har vist seg ikke være reelt. Fritidsklubber er vel og bra, områdeløft og satsing er vel og bra, men det er ikke det som løser utfordringene, det kan vi se på Tøyenløftet. Man brukte altså 141 millioner kroner utover alle andre kostnader for skole og helse i det området der. Og resultatet er at barnefattigdommen økte fra 60 til 63% etter dette såkalte områdeløftet. Skal man gjøre noe med disse utfordringene, så er man nødt til å begrense innvandringen til Norge generelt og til Oslo spesielt. Dernest så mener jeg at vi bør se på de tiltakene som Danmark har innført for å få bukt med problemene i de såkalte ghettoområdene. Så Raymond Johansen, ta konsekvensen av den politikken du har ført, og ditt parti har ført, og forlat posten din som byrådsleder og overlat det til Fremskrittspartiet.